Det stemning på festningen I Trondheim. Her har jeg den fantastiske gjengen fra MENY Solssiden med meg. Dere klare for trening? Yeah! Og dette kommer til å bli helt fantastisk! Fem sekunder til! Klar, ferdig, kjør! Klar, ferdig, kjør! Klar, ferdig, kjør! Bra jobba! Klar, ferdig, kjør! Kommer den spreke talentutviklervinneren og butikksjef. Klar, ferdig, kjør! Herlig! Så det sporty kulles Janne. Nå må du vise hva du har trent på disse ukene. Klar, ferdig, kjør! Bra jobba! Nå filmes dere her. Mountain climber. Siste.